Endeløse trapper, svimlende, sugende dyp. En labyrintisk arkitektur som forgrener seg inn i bakgrunnen uten stopp. Giovanni Battista Piranesis Carceri d'Invenzione, eller Forestilte fengsler, har opptatt ettertiden. Men hvilken verden er det egentlig han presenterer oss for? Piranesis dype avgrunner, mørke hvelv, dinglende hengebroer og bratte trapper som ikke ender noen steder. Forfattere fra Victor Hugo til Jorge Luis Borges tydde til Piranesi som en veileder i sinnets irrganger. Verkene hans ble vokabularet for å beskrive og illustrere menneskets indre tilstander. I den sammenheng så ble Piranesi sjelens arkitekt. Victor Hugo bleknet, skriver han, i det han kikket ned i dypet av seg selv og så et, jeg siterer, skremmende Babel drømt av Piranesi. Poeter lånte fra Piranesis kunst og skrev rundt oppfattelsen av et moderne jeg. I litteraturen så var ikke steget langt fra å tolke Carceri som et bilde på Piranesis eget sinn, til å tolke trykkene som et bilde på alle menneskers sinn. Og det var psykoanalysen rask til å gripe fatt i. Gangbroer, trapper, utganger som ikke finnes, viste det ubevisste i håndgripelige bestanddeler. Trapper fikk en symboltung mening i Sigmund Freuds og Carl Gustav Jungs drømmetydning. Å gå opp og ned trapper representerer seksualakten, skrev Freud. Opplevelsen av å være fortapt i Piranesis univers ga en psykologisk orientert litteratur bokstavelig talt et rom til å beskrive og begripe det moderne menneskets traumer. Inne i denne på mange måter skremmende arkitekturen så ser vi også fanger bundet til torturapparater. Vi ser kjettinger og rep, vi ser gittere, svære jernkuler. Det er også et fange- og fengselstema som går igjennom disse trykkene. Men det som kanskje er aller mest fryktinngytende, er alle de vi ser spaserende rundt og konverserer, som står og nyter utsikten som om ingenting er skjedd. Så ikke bare viser trykkene en arkitektonisk verden som ikke henger sammen, men de viser også et menneskelig fellesskap som har gått fullstendig i oppløsning. Den engelske romantikeren Thomas de Quincey hevdet at Piranesis berømte fengselstrykk var unnfanget i en feberdrøm. Og ikke mindre viktig, at figuren som klatret rundt i den labyrintiske arkitekturen var Piranesi selv. Komposisjonene var altså et sjelelig selvportrett. Denne skjellsettende passasjen finner vi i de Quincys bok The Confessions of an English Opium Eater fra 1821. Her fremstiller forfatteren, altså de Quincey, en arkitektonisk verden som ikke lenger hadde fundament i noe byggverk. Ikke i arkeologien, men i psykologien. Ingen kan med sikkerhet si hvorfor Piranesi skapte Carceri i serien. Noen hevdet de var unnfanget i Piranesis egne feberdrømmer. Mer sannsynlig så reflekterer Carceri tidens interesse for sinnets oppbygging og metaforer som florerte i tiden om sjelens fengsel. En litterær tradisjon oppfattet at Piranesis endeløse rom ikke bare vendte utover, men også innover. Så man kan tenke at et fengsel uten ende gir en form for frihet, eller sagt på en annen måte, erkjennelsen av at man lever i et fengsel uten ende avdekker friheten som en illusjon, en tilstand tematisert i poesi, fiksjon, film, litteraturhistorie og i drømmetydning. Og dette gjør Piranesi grunnleggende moderne, i samme grad som det gjør moderniteten piranesisk.